Her har vi en hydraulisk skrue. Denne maskinen her, den har vi 3 i 1. Denne har jo et S40-feste, så den passer til gravemaskinen mellom 3 og 6 tonn. Her har vi jo en skrue for å splitte vedkubber. Og her har vi en stubbefjerner. Den går jeg rundt, og så eter vi opp hele trestubben. Og da er den enkel å fjerne. Utenom det så finnes det bårer med forskjellige diameter på. Og dette er en skikkelig bår som tåler en støyt. Det er ikke noe finnes med forskjellige fester. I dag skal vi levere ut 3 sånne hydraulske skruer. Så ligger det 2 her. Alle de 3 er solgt, skal ut til kunder.